33. 15. 15. 'Unnskyld. Jeg må så jævlig på dass. Kan du se til pasienten min i 2 sekunder? Det tvers over der. Skal du holde den, skal jeg ta den med meg. Da venter dere her, da. Nei, nei, nei. Nå må dere komme tilbake. Unnskyld. Unnskyld. Dere? Unnskyld, du må vente her. Dette, du må jo få se hva jeg har kjøpt meg, da. Jeg har kjøpt meg nytt undertøy, skjønner du. Har du det? Ja, det er så sexy, og jeg føler meg rent deilig. Fy fader, nå kommer en Kåre til å bli ganske på hippen, altså. Fy søren. Du? Ja, vent, vent da. Nå? Vent da, vent litt da. Du har du få, kjøpt mer? Må jo få se trusa av, da. Nei. Få se. Drittlekker, vet du. Du, nå kommer den til å bli spinnvill, vet du. Da drar ja. Du hjem. Altså. Ja, for litt snart, eller? Ja, ja, ja. Du, det blir nok noe på deg i kveld, skal du se. Helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Hallo. Skal vi gå og se når toget går, da? Ta, ikke miste bort, da. Kom, da. Hva skjer da? Jo, faen, det skal jeg fortelle deg. Ja, jeg var inne på hjemmesiden til Frelsesarmeen i går. Og der fant jeg selvfølgelig Facebook-linken til Nora. Fy faen, hun har lagt ut noen bilder av seg selv. Jeg ljuger ikke, det er noe av det råeste jeg har sett, altså. Til tross for alt der. Hun har den hotte ræva. Nei, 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 it's the real deal, man. Real deal. Det er faen hverken fake eller Photoshop, ingenting, liksom. Så jeg sendte den linken over til Olav på Twitter. Kan han kose seg litt, vet du. Men du, de samme bildene, det ligger på MySpace-siden hennes. Så du kan jo gå inn der og titte, og så ringer du meg etterpå. Få høre hva du syns. Ok? Ciao, baby! Can you please tell me? Not to clear. I have to go not to clear. Thank you. Jungstorvet, ja. Jungstorvet. Vet du at hvis du skal til Jungstorvet, så skal du gå
ut fra sentralstasjonen der sånn. Og så går du til høyre, bortover Fred Olsens gate, så bare følger du trekkeskinnene opp mot venstre. Og så tar du Storgata bortover til høyre. Og så går du ja, 300 meter, tenker jeg. Og der det et høl I veggen. Og der står det Folketeaterpassasjen. Så der går du bare rett igjennom, og da har du Youngstorget rett foran deg. Det veldig, veldig enkelt å finne. Da du akkurat der. Du da. Ja. Ja. Så. Så kan du bare ta den, og så da finner du veien selv, gjør du ikke det? Ja. Ja? Ja, for du skal til Youngstorget, skal du ikke det? Ja, vi ikke dit nå, nei. Skal du ikke til Youngstorget? Nei. Men faen altså, nå har jeg brukt tid på å forklare den her. Nå har jeg gått glipp av toget mitt, og det neste toget mitt går om 3 timer. Bare fordi jeg skal forklare deg veien dit. Fy faen, takk skal du faen meg ha, altså. Vil du støtte pensjonistforeningen? Så det brød? Ja. Skal jeg legge det opp I den? Ja, nei, ja det var ikke noe der. Du bare legg det der, du, så det greit. Ja, ja, da skjærer jeg opp, jeg. Ja. Det ferskt og fint. Hørs av meg, det var rett. Du vil ha hele, vel? Ja, takk. Ja, jeg koser deg. Du må ha noen koser igjen her, ja. Synd jeg ikke hadde noe påsatt I deg, gitt. Nei. Men det var jo... Sånn, nå skjønner du, så går jeg I veska di. Takk. Takk skal du ha. Skriveporten, snakk om Astina. Ja, hei, det Nora Larsen som ringer. Hei. Mannen min fyller 80 år I dag. Mm. Og da tenkte jeg skulle overraske han med at han kunne bare gå til dere og kjøpe de bøkene han har lyst på. Inntil 500 kroner, da. Ja. Så da lurte jeg på hvor lenge dere åpent, ja. Det åpent til 9 her I dag. Ja, men det jo kjempefint. Ja. Han liker veldig godt å handle der hvor det kjendiser. Det mange kjendiser hos dere, eller? Nei.
Det ikke det? Ikke kjempemange, nei. Han Flatland, han har ikke innom der av og til, han da? Jeg jobber ikke her så veldig ofte, så jeg ikke vet ikke om det pleier å være mange kjendiser her. Nei, hva med han Karev, da? Han Jon Karev? Han har aldri sett Karev i denne butikken, så det vet jeg ikke. Ikke det? Carpe Diem? Nei, jeg har ikke sett de heller her. Jøye meg. Ikke Peter Pilgaard heller? Jeg har ikke sett Peter Pilgaard heller her, nei. Det har jeg ikke gjort. Og ikke Martha Louise? Jeg vet ikke, jeg pleier ikke å jobbe her så veldig ofte, så det vet jeg ikke. Jeg vet hva, dette her høres ut til å være en gæren butikk for oss da. Det jo ingen kjendiser som handler hos dere jo. Nei, da får vi gå et annet sted, du. Ja. Vi finner nok en butikk med kjendiser, tenker jeg. Ja, farvel da. Ha det bra. Unnskyld meg, veien til operan, vet du hvem retting jeg skal gå da? Skal jeg ut der? Ja, da får jeg skynde meg. Takk for det. Du så ikke en dame med rød drakt som vi gjør? Oi, takk skal du ha. Har dere greie på gode musikkforretninger? Ja. Jeg skjønner, jeg på jakt etter den siste plata til Red Hot Chili Peppers. Ok. Ja. Ja. Vet dere om en bra plateshoppe her som har den? Innenforslo City. Ja, jeg kom akkurat ut derfra nå, der har de ingenting. Og der har de bare CD-er, og CD-er noe oppskrudd dritt. Det vi må ha vinyl. Så var det vinyl, for da får du med deg liksom hele feelingen og... Den weeden de gutta har røyka i studio og sånn når de har holdt på, ikke sant? Ja. Men altså, jeg må ha platesjappen som mindre kommers enn den her inne. Nå må du gå på Grønløkka. Gå på Grønløkka, da? Hvis du går opp Torald Meiersgate til hovedet. Nei, den har jeg vært i. Den var jeg i går. Det handler om ingenting. Da vet jeg ikke dessverre. Ja, men er ikke dere sånne kule og trendy folk, da? Jo. Ja, faen, så vet dere ingenting? Jo. Nei, det helvete, dette går jo faen. Det 5 kroner stykket. Vil du ha? Ja, det sånn stykket. Altså. Kan du si sånn som det? Ja. Skal vi se, dere. Bare skal ha den nede i esken, skjønner du. Dere hadde ikke en litt større boks? Nei, jeg har bare sånne, det er sånne fine gourmet-bokser. Ja, det blir nyttig å spise det gjør da. Sånn. 5 kroner. Du kan få en serviett rundt her. Vær så god. Takk skal du ha. Thank you.
senga med en gang. Obama og Osama, det er jo bare en bokstav som skiller de to navnene fra hverandre, jo. Ja, det er det. Det er noe muffins med de to der, ja. Ja, det er det. Ikke tenkt på det før. Hæ? Er det ferdig på det? Excuse me, sir. You were talking about our president in reference to Osama bin Laden. Can you come with us, sir? What got you? We don't joke about Osama bin Laden in the United States, sir. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in the court of law. It was just a joke. Hei, jeg Facebook-mann. Ønsker å invitere noen til å bli dine venner. Jeg har en svær liste her, over noen som du kanskje kjenner. Du har også flere event forespørsler i neste måned. Vil du godta eller avslå? Nei, ja. Hva da? Tenk på saken. Jeg kommer tilbake neste uke. Ja, men det Nora Skavlan som ringer. Ja, god dag. Ja, du vet sikkert hvem jeg er. Nei, det vet jeg dessverre ikke. Ikke det, nei. Jeg er mammaen til Fredrik Skavlan, jeg skjønner du. Ja, riktig. Kjenner du han? Ja, han har jeg hørt om. Ja. I morgen da, klokka 1:30, tenkte jeg, så tenkte jeg vi skulle komme til deres butikk da. Ja. For å handle. Ja. En passer det at vi kommer? Ja, det passer veldig fint det. Ja, du skjønner at det jo veldig bra det, men jeg liker også å sjekke litt på forhånd, jeg skjønner du, fordi at det blir jo alltid litt oppstuss og sant når det kommer en sånn kjendis inn i butikken. Ja, jeg skjønner. Så da, og han blir jo litt stresset da. Ja. Så det litt viktig for han å ha liksom litt rolig musikk i bakgrunnen, hvis det kan dere få til det, tror jeg. Det kan vi nok sikkert tørne. Ja, det kjempefint for... Ja, helst noe klassisk nå. Ja, det kan jeg høre med sjefen om. Det han som der i morgen på den tiden. Ja, så det kan han sikkert ordne hvis jeg avtaler litt med han også. Ja, så flott da. Men en annen ting at han blir veldig fort tørst. Ja. Mm. Men da har vi jo vann i butikken, så han kan bare få lov å ta den. Ja, men han så veldig glad i korona, skjønner du. Så jeg bare lurte på om du kunne sørge for at dere har en iskald korona til han, ja. Ja, du mener det altså? Ja. Jeg tror ikke dessverre ikke det lov med alkohol inne i butikken. Nei, korona er vel ikke noe særlig. Det jo litt mer sånn for oss, eller de som litt syke da, i maven. Har litt trøbbel med maven. Tror du ikke dessverre ikke vi kan ordne med det? Kan du ikke ordne det? Nei, dessverre altså. Det var da veldig dårlig.
Det er jo ikke så heldig for deres butikk da, hvis Fredrik forteller det til sine kjente venner. Nei, det er kanskje ikke det. Det er litt service. Nei, vet du hva, da tror jeg nok heller at vi går et annet sted. Ja, ja det vi... kan du jo si til deg. Ja, ha en fin dag da. I like måte. Ha det bra. Nå klarer jeg hvordan du skal gjøre det her. Du setter inn kortet, ja. Og slår du koden, og så velger du beløpet vi tar ut. Ja, ja, ja. Hvis du vil ha kvittering, så kan du trykke på det også. Ja. Du skjønte det nå? Ja, jeg kan det. Ja. Kan du det? Ja, jeg kan. Da forstår jeg kastet bort tida på deg da. Nei, det. Er det pølse? Vil du ha sende på ketchup? Ja. Det var litt mye. Hva synes du? Du vil vel ha ketchup på? Ja, da, de, flaskene her er litt spesielle. Sånn. Vær så god. Jeg tror det var litt mye. Kan jeg... Ja, men det, du kan dele med kameraten da. Stiff.